Og ja, får du plutselig slem tilbake. Bra, for det er det mot handler om. Tusen takk for meg! Og så gikk jeg av scenen. Men det er bare å få det hele. Det er bare sikkert. Det kan utgjøre en mord. Som ikke å sette seg opp og gi noe peis. Så jeg skal tvinge noen til å synge, men hvis det er noen som har lyst å by litt på seg selv foran resten her nå, så er det sjansen her da. Det er ingen som tar. Nei, og det er helt greit. How come if you're playing on the pitch? I know how it is. It's like last minute, you can win the league. Something is heating up, you know, someone is saying something to you and you just... But that word, that little thing, it can destroy your life. Så må du med på, sånn som nå holder jeg på planen i skolebesøk. Og du er det at du, for eksempel da, som har bøst og død, drar opp med Amal som har bøst og død. Og så går man på skolebesøk med ungdom, besøker de. Det er dere med å kjøre opplegget. Og der, på rene motbesøk, det snakker vi om mot da. Vi har prinsippene våre mot til å leve, mot til å bry seg, mot til å si nei. Og der man kjører en del program og caser på ungdommer, der dere kan få være delaktige selv da. Og så er det veldig sånn at vi bruker ofte manus på ting, men her er det sånn at spillere som har lyst til å være med, kan få være med på det de vil. Noen vil jo være med på mye fordi de er komfortabel og kan nesten lage egne ting selv. Men å være mot dem på, så det er du allerede. Jo, jo, så er det jo noe å kunne bruke den rollen til noe konstruktivt også. Som sagt, du har jo opplevd litt ting selv, og du har nevnt for meg at Bodø/Glimt er blant annet en av de klubbene som er best å håndtere det da. Hva betyr det for deg? Selvfølgelig betyr det mye. Det å ikke stå i den driten alene på en måte. For det er jo en ting som tar veldig mye energi og krefter. Og det at man føler at man står i det alene, det er også veldig tungt. Så når man har vært her og på en måte har fått allerede fire sånne situasjoner på litt under et år, og man ikke har på en måte tatt den kampen noen av gangene, det synes jeg på en måte har vært veldig deilig og på en måte også fint, fordi at man føler at man da på en måte er på vei en plass da, der hvor vi på en måte er like mye verdt, og vi er alle samme type mennesker, bare litt forskjellig hudfarge, og vi ikke ser helt like ut. Fra ditt ståsted da, hvorfor er det viktig å støtte opp under noe som man gjerne ikke har opplevd selv da, når klarer å sette seg inn i situasjonen? Nei, først og fremst så fordi rasisme ikke hører hjemme noen plass. Vi er alle like verdt, uansett hudfarge, religion, etnisitet, etc. Sånn vil vi ikke ha det, og det å kunne heve stemmen og si nei. Når ting ikke er greit, eller ting som blir sagt ikke er greit, så det er viktig. Men det som kanskje provoserer meg mest er vel, som du sa det så fint, når man opptrer som en struts, og stikker hodet ned i sanden og later som man ikke hørte det. Det hører ikke hjemme noen plass, og hadde det oppstått en sånn situasjon nå, så skulle jeg for alvor backa Amal hvis det hadde skjedd mot han en gang til, og jeg hadde hørt det der og da. Ja, jeg har jo sluttet ganske mange ganger. Sagt at når jeg er for grunn av disse type ting, og det har jo påvirket meg i en veldig stor grad.
i hele oppveksten min. Også som de to gutta vi så på denne klippet, det jo to dramasgutter som jeg kjenner veldig godt, og vet hva slags hardt miljø det der, når det kommer til rasisme i barnefotballen, for eksempel. Og det jo egentlig den største grunnen til at jeg gikk så hardt ut som jeg gjorde når jeg opplevde det, og det ble tatt på film. Fordi jeg prøvde en gang før, og da ble jeg kalt løgner fordi det ikke var på tape, liksom. Så, og det var også veldig hardt å være den som på en måte bare kom med usanne beskyldninger. Så jeg har stått i det på begge sider, og det tar mye tid og energi. Men man gjør det på en måte for den neste generasjonen. Så jeg har blitt pappa, så nå er det på en måte litt ekstra viktig, fordi jeg håper jo at min datter og kanskje mine fremtidige barn får slippe.